Ja, gjør det, ja. Ja, når du hilser på folk, stå her. Ja. Dette er viktig, vet du. Og Jan Ivar tok det med et litt operat. Ja. Nice. Such a nice. Sari? Sari? Sari, ja. Sari, ja. Ja, vi har fortalt det. I told them here that I have a sari. Much met. And I don't know how many times I have to take it so. It isn't every day that I take this on, you know. But that is beautiful. Can you say Vesla? Yeah. Oh, fine. And your name was Lalina. Oh, I have heard that. Ja. Er du talking hindi? Aha, det er det som kommer i deg. Vi snakker hindi. Please, say something. Jo, veldig fin. Nå går det på hindi her. Nå går det på hindi. Snakker du om Marate? Ja, det gjør jeg. Sarita, mener jeg? Ja. Nei, hun snakker hindi. Nei. Det er hindi de snakker nå. Hva er det dere snakker? Vi snakker hindi. Hindi. Hele byen. Sør-Dalen, Nord-Dalen og Nord-Dalen. Den har vi sett. Ikke noe opp i dalen. Sangtime? Ja, en gang til. Det var ikke du som var hovedperson denne gang. Nei. Lolita. Hva? Nei. Lolita, welcome to you all. An Indian girl has come here.
princesses call. Lalina is the princess, the star of our problems. We wish you all the best for a future full of hope. Skål for Lalina. Og så kommer det her til Ulf. Herre Lalina. Og så neste et av vi. Ja. Your sponsors made you happy through many years ago. They brought you education and all the best of sort. Many thanks to Anne, many thanks to Fenty. Your care and education is done. Lina skal vi peske. Den var ikke god, altså. Er det du som har lavet den? Jeg synes det var bra. Jeg har også nærbilde av stjerne. Det filmer og filmer, jeg, altså. Ja, det nydelig, altså. Ja, det har jeg sett, altså. Så vi skal etablere et blandet ord. Kor og orkester. Eller forlater en hulke, jeg får noe alt. Ja, men det var bra. Ja, da hadde speeches. Og det første Terje Perlsen spør om når de andre kommer der, om hun kan si litt. Og så har vi blitt enige om at vi skal si litt hver. I can tell them about Freddy and me and your sisters. And I can tell them a little bit about it. Og som fadder allerede tilbake i steinalderen, da det var, da det var verdens barn. Og har hatt forskjellige fadderbarn. Det var to hele tiden. Og i verdens barntida så hadde vi Lalina, og så hadde vi et barn i India, som veksla med halvårs mellomrom eller noe sånt. Og så da fadderbarnet fremtid ble etablert, så fulgte jo Lalina med igjen der, og så forsvant den andre ordningen, og så har vi en jente til som heter Gauri, som også er fra Puna. Henne har vi ikke hatt samme grad av kontakt med, men vi har altså hatt kontakt med Lalina since she was 6. And now she is 23. Will be 24 in December. Is that right? Yes, I complete 23 and then I Yes. Vi har to døtre, Freddy og jeg, som de er etter hvert blitt voksne, har sine egne hjem og flyttet hjemmefra, og har også vært sitt fadderbarn gjennom fadderbarnas framtid. Så vi har i grunn fire stykker da, til sammen i vår familie. Hvor er de barna våre nå? I think they've been Puna, all of them. Det er små kids de hadde vært. Vi har jo tidligere her i fjor, så tok vi kontakt med Terje Karlsen for å spørre litt om muligheten for å ta en tur til India på egen hånd. Vi visste ikke da at man drev med en sånn service og hjalp folk og arrangerte med og for folk. Vi hadde tenkt at vi skulle ta oss fram på egen hånd. Så passet det ikke, fordi på det tidspunktet vi hadde ferie, så sier han at det er ikke noe særlig lurt å reise da, for da er det regntid, og da er det ikke noe bra vær der, og så videre, må reise en annen gang. Men det passet ikke for oss å ta ferie annet enn da, så da ble det ikke noe. Og så etterpå så har vi tenkt at hvem har mest nytte av de pengene ble brukt på en reise? Er det oss som kan reise nær sagt sånn som vi har det, da? Nær sagt hvor som helst, når som helst, for å overdrive litt? Eller er det en som har utdannet seg nå nettopp innen reiseliv og skal ut i arbeid, og da var svaret på en måte gitt. Lalina kan jo fortelle litt om seg selv, men vi har altså hatt henne siden hun var 6 år, og de første 10-12 årene, så har det jo bare vært disse vanlige rapportene, som jeg for øvrig synes er gode, som kommer to ganger i året, og vi har et svært album av bilder, naturligvis. I tell them about the reports and all the pictures you have got from of you during the years. Men så for noen år siden så begynte hun å skrive selv. Da hun var 18 år så skulle vel strengt tatt dette faderskapsordningen opphøre, men hun var godt i gang med utdanning, hadde lyst til å utdanne seg videre. Vi syntes det ville være ille hvis en jente som var så lærelysten og leselysten skulle være nødt til å gifte seg for å bli forsørget før hun egentlig var klar for det selv.
så vi ble enige om at vi gjerne ville fortsette til hun var ferdig med utdanning. Det er i grunnen nå. Jeg håper jo at hun gjør for seg, for egen del, er i stand til å klare seg selv økonomisk fremover. Men hun har altså nå en utdanning som er ferdig med nå, rett før jeg dro, avlagt eksamen på nivå. She's Bachelor of Art. Og hun har spesialisert seg på reiseliv spesielt, men hun tar sikte på enten et velrenommert hotell i en sånn front desk service eller en eller annen slags company. Det er hennes bakgrunn nå, og hun skal ut i aktiv jobbsøking. Rosine, men you can tell them a little bit about your own family, your brother and your mother and your education maybe. Yeah. Okay, med min mom and dad. Okay, now they have sponsored me since I was 6 years old, and that time my mommy was working as a nurse. I had a younger brother, he must be around four years. That time I lost my father, and our financial condition was very bad. In that sense, my father had left nothing for us, and my mother had to work. She used to lock us in the house and she used to go to work. So that time if they had not sponsored me, I don't think so I would have been able to get here at this place. So that was a timely help which helped me. They wrote letters. The CASP used to tell me, okay fine, your sponsors have sent some letters and all those things. Then after 10th standard, I actually started writing letters to them. They used to write letters to me. And the bond, you know, between us started increasing. We started get to knowing each other more and more. They used to send me pictures, their pictures of their family. And I used to really like it. They always helped me when I wanted some help to do some extra courses or something. Because I was interested in painting and all, so I used to tell my social worker that I need some money for my fees to pay for this class, and they used to convey to them, and they used to help me in that way. The CASP, they themselves are working very hard to uplift children, you know. And I don't know what to say, but then I really owe all my success to mom and dad and studying English. Yeah. Mm-hmm. After 10th, I did my 11th and 12th in science in Pune. After that, one of my uncle, my father's brother, he had called me to Bombay. So when I had been with him, so he said, okay fine, we'll try for admission. If you get, you do it here. And I got the admission, luckily. So I did my arts there in psychology, because I loved psychology. And that was not in science, so I had to shift it to arts. After that, after 3 years, mommy said, okay fine, now it's okay, you come back. During my studies, when I did my graduation, I got an opportunity to work with an airline, with Span Airways. So I used to work and I used to study. During when I had to give my exams, that is the TY exams, I was not getting leave, so I had to leave the job. And I gave my exams then. And just after 1 month, the airline also closed down. So I don't regret that I left the job. After that, I came to Pune. Then Pune, I said, like, okay, fine, airline is not a reliable job. Anytime the private airlines closed down, and I would be jobless again. So then I said, okay, fine, let me do something else. So I went into hotel management course. That was just 1 year after the graduation. And it would give me a job as a receptionist or, you know, duty managers. Means first, the starting would be as a receptionist, and then I can grow as managerial post. So I just gave my exams and I've come. I finished the seminar and VIVAs. On the 14th was my seminar and 16th I was flying. So I'm really lucky to have that. So now let's see, I might have a better prospects. And it's like after 12th, most of them, you know, the students, they finish the 12th and that case is terminated. Even mine was going to terminate, but they showed interest and they continued my sponsorship. And hence I was, you know, able to learn more, educate myself more.
than just normal. So I really thank them. From my heart. I don't have no words actually to thank them. You're worth it. Vi skulle tatt med det, det glemte vi rett og slett. Altså, for det første, den er nydelig her. Gud vet hvordan han har greid å skaffe den, men altså, den er helt fantastisk, og den hadde med seg i veska til meg. Det var ikke så rart hun var redd for bagasjen som var blitt borte. Hun hadde nemlig trøbbel med å få med seg bagasjen gjennom på flyplassen. Men hun er, she's kind of artist. She paints. Hun hadde med seg to store, nydelige, selvmalte malerier. Til, fantastisk, altså hun er virkelig kunstnerisk anlagt, og det har vi fått vite gjennom disse rapportene, men nå har vi fått sett det ved selvsyn. Hun hadde med seg noen batikkskjorter til meg og sine to søstre her i Norge. Og så hadde hun med seg masse, og det var dumt vi ikke tok med, masse sweets and hot stuff to eat. Very hot. Som vi nok skal slite med en stund. Så det var det. Ellers skulle hun altså kommet i mai. Det var opprinnelig tenkt at hun var invitert to be here 17th of May. Men hun ble altså, var ute på å sykle til skolen, tror jeg, og, eller til universitetet, og ble truffet av en annen syklist. Så det var en accident. Og hun havna på sykehus, hun var jo bevisstløs og havna på sykehus og hadde litt brudd i nesa og har et lite arr her. Så det var ikke mulig å komme av gårde når hun skulle, og derfor så ble det forsøvet. Og vi fikk altså vite, hun kom på fredag nå, og vi fikk vite på torsdag kveld at det var i orden, eller på torsdag at det var i orden med visum, så det var temmelig spennende. Hvem var det ting? We have an appointment with a journalist from Norsk Ukeblad tomorrow, and he'll make a story about Lalina, so now she's going to be world famous. Han ikke sønn til å forstå hvordan andre har det i et fattig land. Fra de dype skoger tenker han på barn. Fattig barn i India som redder skammel skole, gang og mat. Det er en mann som hylles må. Her er litt av dine vise som du nå får høre. Om elgene i Sørkedalen og hva de har å gjøre. Åja, åja, ha-ha-ha. Åja, åja, ha-ha-ha. Om elgene i Sørkedalen og hva de har å gjøre. Her er vi kommer vannene, da er det best å løpe. For Anna, ja, men stress og gitt, det må vi bare røpe. Åja, åja, ha-ha-ha. Åja, åja, ha-ha, for han er jammen stressa gitt, det må vi bare røpe. Han farer mellom trærne med sin diktafon for munnen, og det er viktig tanker som de ganger hver for unne. Åja, åja, ha-ha, åja, åja, ha-ha, åja, viktig tanker som de ganger hver for unne. Ja, Terje, han er engasjert, han. Med idealismen dypt i seg, hans varme ord og store tanker er ledetråder på vår vei. Hva hadde fatt vært uten Terje? Det tør vi ikke tenke på. Hans barnevennlighet vi trenger, vår livets mulig hjelpe må. Hva heter mannen vi er det nå? Terje Pølsen, Terje Pølsen. Hvem er det som vår applaus skal få? Terje Pølsen, Terje Pølsen. Ja, denne sangen er nå i mål, så vi skal utbringe denne.
Ja, de små, er veldig, veldig små, i hvert fall ganske lenge. Ja, så har du det. Ja. Så vi snakker jo godt kløfta dialekt. Jeg har blitt flyttet på kløfta, så jeg... Du snakker kjempegodt norsk. Kan dere snakke litt, litt indisk sammen nå? Ja, kanskje det var gøy, men spør hvordan det går med moren hennes. Var ikke hun som hadde astma eller noe? Jo. Du leser avisen. Akkurat vi bor med mygget her, for jeg har fått stikke myggstikk på øyelokket. Oi! Det er bra at du ikke har en pythonslange nå. Ja, men det er typisk det var. Du borte og kos med katten din. Ja, ja, er det ikke søt? Hun er så søt, så. Ja. Så her er vi resten av nordbråten, og Per har vi her. To veldig snille mennesker. Ja da, ja da. Men er det der ølet til han Per bestandig, altså? At du alltid må drikke sånn når du er borte, Per. Du blir noe til å bli. Og så er vi Jan Ivar da, som er gift med verdens vakreste dame i hele verden. Se på, nå snakker jeg ikke språket ditt engang, Jan Ivar. Hva? Ola Lina har tatt med seg bilder også, som vi gleder oss veldig til å se på her. Bilder også, som vi gleder oss veldig til å se på her. Grandparents? Yes. He's a brother of my father. Og younger to him. Younger to him. Younger brother of him. Oh, younger. This is my brother. Nice picture. Oh, so sweet. This is very small. So cute. Very cute. Again, this is my brother. Is your brother? Yes. Very small. This is me. No! Oh, that's a nurse? Yes. So this is an uniform. This was my father when he was young. Yeah. He looks like a film star. Yeah? Yes, he does. This was me? No! 10 actually. No. No. This is again myself and my brother. Yeah. Yeah. Little elder. Yeah. This is my mommy, myself and my brother. Mm. How old are you here? Cool when we got the prizes, you know? This is my brother, myself, again myself. What was that? In school, so what's good? Participate in something. What's good? Oh, yes. He's filming. Yeah, yeah, yes, I'm filming. It will be sent to Hollywood. Okay, will you please take... Is that your father again? Yes. Mm-hmm. He's with the beard. Yeah. Then, even this is my mother, my father and his brother. Mm-hmm. When they were young. This is how they feed them, and this is my uncle, auntie. Mm-hmm. I have some pictures. Hvem er gift her? Det er onkeren og onkeren. Han er med det der. Så det er han. Can I please? She's here. Yeah. How many years? Hei! Stopper du på? Ja. Oh, my cousin. She is my cousin's friend. Oh, yes. Thank you for a nydelig. That's your mother. This is my daddy's. You worked there? Yes. Yeah, I worked here. This is the whole group who used to work there. This is my station manager.
This is the check-in counter. For flyplassen. Ja. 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 Flink å gjøre det. This is in the airport check-in counter. This is our check-in counter. Yes. We need to work on this too. Ja. Hva er det bortskjent heter? Er ikke det spoilt? Jo. Ja. Spoil bra. Say it in Hindi. Hva da? Spoil. Bortskjemt. Bortskjemt? Mamma, kan ikke du... Hva kan jeg spoil ikke opp en hindi med? Jeg sikker så tid jeg oppgår med vi er. Bigger jage. Bigger jage. That's right. Once more. Ja, det blir bra. Jeg har bidrag, ja. Ja, det er flere som skal til. Kom til. Ja. Jeg håper vi ser dem igjen. Yeah, hello everybody in Pune. Now we are going to listen to a beautiful song being performed by Lalina. No, she was scared. She was very frightened. No. Can you take a common song? Is there any song both of you can sing? You can take a national song from India. Okay. Okay, we start. We start. Do you remember the text? He won't give up. You remember? He won't give up. I won't give up. I will sit here. I will sit here through all the night, waiting for the song. जय हे भारत भाग्य विधाता पंजाब सिंध गुजरात मराठा जाविन उत्तर शुरू करते हैं फिर जन गण मन अधिनायक जय हे भारत भाग्य विधाता पंजाब सिंध गुजरात मराठा द्रविड़ उत्कल बंगा जय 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 Det var sånn, du viser at det var respekt for India. Men jeg synes ikke at